Disse veiene vi sykler på, de går virkelig midt gjennom en veldig tett, frodig, tropisk skog. Nesten ugjennomtrengelig. Det er et fantastisk dyreliv her. Helt utrolig å høre på det. Jeg tenkte jeg måtte ta meg en liten tur for å bare se hvordan det ser ut her. Men det er nesten for vanskelig å gå her. Det blir nok dessverre litt for vanskelig å gå her, rett og slett. I alle fall med sykkelutstyr. Men det er utrolig flott å sykle langs disse skogene. Det er enorm lyd hele tiden.